Andreas, det flott å se deg tilbake her på Høljes. Hva forventningene denne helgen? Først av alt så det godt å være tilbake, Magic Weekend og alt det der. Forventningene jo det at vi har en toppbil, bil vant VM i fjor. Og jeg føler det mange år siden jeg har hatt bil til å konkurrere skikkelig mot Johan Kristoffersen. Og det er han som på en måte er rett øynene mot. Jeg håper det smeller litt og at det blir litt turbulens og at man kommer litt får kjenne på denne konkurransegleden som er når du virkelig sitter deg i et mål og ja. Det, jeg tror det blir en tøff helg, vanskelig helg. Johan er helt rå. Han er perfeksjonist og jeg må bare jobbe knallhardt. Vi har noen problemer med kaplingen, kløsj, så den funker ikke uten service. Det er bedre å skippe i en trening og gjøre i ordning ordentlig. Men hvor verdifull er den treningen? Er det kjipt å miste den? Jeg har jo aldri provet på bløtt med bilen, så det hadde vært fint å få en trening, men det tørker opp, ser det ut som, og det skal vel ikke være mye mer regn i dag, så at, vi får se. Er du laddad? Veldig laddad. Bredt skal det gå!